jeg lov til det. For å si det sånn, så har jeg litt randene foran meg her, og dette her sommerbudsjettet mitt sprakk. Nei, men jeg har shoppet ekstremt mye mer enn det jeg trodde jeg skulle. Og for å begynne, så er ikke det her for å brage over hva jeg har kjøpt. Nei, jeg bare gjør det her fordi dere har spurt om det, og det er dere som har hatt lyst til å ha denne videoen. Nei, så jeg tenker at vi kan starte med det kjedelige først, som jeg tror mange synes, og det er klær. De ble til pakken. Jeg tror noe av det her er møkkete, men jeg tar det jeg har finnet blant. Så vi var jo på veldig mange forskjellige kjøpesentre. Turen var i samarbeid med EF, så alle vloggene og alt den turen der var sponset. Så produktplassering, snakker om ting. Eller annonser, jeg vet da selv. Problemet nå er at jeg vet da selv hvordan jeg skal få plass i skuffa. Så, det første jeg har her, det er en jakke. Og den ser sånn her ut. Den er sånn gjennomsiktig, litt av en jakke liksom. Den har jeg kjøpt jeg for på Forever 21, og jeg husker ikke prisene på det her, så det kommer jeg ikke til å nevne en gang. Så om dere lurer på det, så bare søk det opp selv. Jeg er ikke Google, jeg kan ikke alt. Men denne her, eller jeg har det mest i small da, så denne her er også i small, og den er veldig fin, veldig kul og stylish. Ja, jeg bare går egentlig litt sånn kjapt gjennom det her. Så kjøpte jeg selvfølgelig en deep tie t-skjorte, fordi California er jo litt sånn harsh og litt sånn, så da kjøpte jeg det, og denne kjøpte jeg i en butikk, jeg husker ikke hvem butikk det var, men det var en på Mission Beach, eller Ocean Beach, som hadde sånn her kjappe, så da kjøpte jeg denne her. Den er sykt fet, jeg digger printet, fargen er bare helt knæsj, og nei, jeg elsker denne her, jeg synes den er sykt kul. På Topshop så kjøpte jeg denne her hoseshortsen, den er ekstremt deilig, altså den er sykt myk, den er helt sinnssykt, jeg trodde ikke at det fantes. Jo da. Idioten hadde selvfølgelig trodd det. Og da kjøpte jeg også en på Forever 21, eller den her kjøpte jeg først, og da var den jeg, den var liksom sånn, ikke fornøyd med, men jeg kjøpte den. Den ser sånn her ut, og den er litt tjukkere, og den er sinnssykt cheeky på rumpa, så halve ræva henger utenfor. Og så på Forever 21 igjen, så kjøpte jeg en kjempefin body. Den ser sånn her ut. Den har sånn, sånn. Noen steder da, man kan se huden gjennom da. Så bak så er det sånn at den krysser seg på ryggen. Og den var bare sinnssykt fin, og jeg er bare veldig, veldig, veldig fornøyd med den. Fordi den er veldig søt og fin. Ikke prøvd noen da, men... Eller jeg har prøvd den, men jeg har ikke brukt den. Og så kjøpte jeg en annen body, og den her er så himla fin. Altså, se på den her fargen. Den er dritfin, og bak så er den sånn her. Så dere har sett den sikkert på Instagram, for jeg har lagt ut bildet av den. Og den her er fra Urban Outfitters. Den er sykt, sykt, sykt fin. Jeg elsker den. Jeg lever for den bodyen her. Så så jeg den her på Forever 21. Jeg måtte bare ha den. Jeg tenkte at hvis jeg får meg et crush en gang, så må jeg bare sende snap av t-skjorta. Bra taktikk. Så ja, den ser bare sånn ut, og så står det text me. Og så kjøpte jeg den her jogge, eller treningsbuksa på Nike. På Nike, ja, fra Nike på Dick's, tror jeg den butikken heter. Ja, bare sånn fra Nike, fin, hvit, litt rosa, farsken, jeg vet ikke. Og jeg kjøpte også en hvit treningsgenser hvor det bare er Nike-merke. Eller en t-skjorte da. Men den er tosk, så den får jeg ikke akkurat vist. Så kjøpte jeg en bikinitopp. Den her er full av lilla shampoo. Jeg vet ikke hvordan det skjedde, men den her er fra Topshop. Den er i hvert fall sinnssykt søt og fin. Og så kjøpte jeg en annen bikini, også fra Topshop. Hvor dere også har sett på Instagram sikkert. Den toppen her er delen, eller overdelen. Og den har ikke innlegget seg i det hele tatt, som jeg elsker, og det har ikke den andre heller. Den er veldig bra. Den har veldig fin farge. Og sånn her ser underdelen ut. Veldig søt. Helt greit, vanlig bikini liksom. Og så på Forever 21 igjen, kjøpte jeg den her t-skjorta, som også er en sånn deep dye. Og så, for å si det sånn, så fått jeg masse på Forever 21, så jeg har kjøpt en del der, sånn som denne. Den har, jeg vet ikke, det står Savage på armene. Det er sykt teit. Så er det Savage her. Den har sånn oransje, lang t-skjorte, eller genser. Og det her er guttegenser, men jeg bruker det som kjole, eller bare for å knyte den opp her på siden. Jeg liker denne her veldig godt, hvertfall. Så måtte jeg selvfølgelig kjøpe også på Forever 21 kattegenser. Sjokk, og denne her sover jeg i, så denne møkte nok. Og så kjøpte jeg denne her. Jeg tror dette var også kjøpt på Forever 21. Og den ser sånn her ut. Da har dere også sett den her sånn her. Da er den åpen, og så har den på en måte en innebygd choker. Så jeg synes den her er veldig fin. Jeg hadde den på i veldig, eller jeg hadde den på i en vlogg. Så kjøpte jeg den her. Jeg ser den på pannebånd, men det er en topp. Ja, den er fra Urban Outfitters. Så den synes jeg var veldig fin, og jeg digger den. Jeg synes den er helt perfekt. Også på Urban Outfitters så kjøpte jeg den dritfete jakka her. Se på den da, den her.
sykt fet. Jeg har ikke ord for hvor kul den her. Så det på en måte en sånn anorak-typ. Veldig lett og luftig. Som ser ut som metall. Og den her tror jeg kostet nesten 800. Det det eneste jeg husker prisen på. For den var så veldig dyr for den lille dritten man kan brette sammen. Men helt klart verdt det, for den var sykt fet. Også på Urban Outfitters så kjøpte jeg den genseren her. Som gul. Og så står det Bob Marley. Og så står det Exodus, et eller annet. Den her kjempemøkket til nå, men jeg elsker den her, og stoppet kjempemykt, og nei, helt fantastisk. Så det siste, tror jeg, som jeg kjøpte på Urban Outfitters, den buksa her. Og det den beste buksa jeg noen har eid, tror jeg. Den den er kjempehøy i midjen, sånn sky high. Og så den liksom lappa buksa, og så den klippet i bånd. Sånn klipp. Og så... Det seriøst den fineste buksa, jeg elsker den, fordi rumpa sitter, den sitter kjempebra på rumpa, sitter bra på beina, sitter bra i låret og midja, og den passer liksom perfekt til kroppen min, og det ble jeg veldig, veldig, veldig glad for, fordi jeg sliter liksom enten med buksa for svær i midja, eller for liten, og for svær i beina, eller for liten. Så kjøpte jeg to shortser, den første her hvit, og det begge to fra Forever 21. Den hvit, og så har den sånn hull, sånn. Jeg synes denne var kjempekul. Blir alltid ønsket med hvit shorts. Da tror jeg det er samme modell, shortsen, som i vanlig farge, liksom. Jeg tror det cirka samme modell, bortsett fra at det en annen farge. Men ja, de var kjempefine, og nå er de kjempemøkte. Det siste klesplagget jeg kjøpte, som jeg har her rent, denne her. Det en sånn Ola-kjole. Også sånne Harry Buttons på. Mamma som Selina på Harley Davidson. Ja, det står Realness. Og den fra Forever 21. Så det var alle klærne. Og nå så skal jeg gå over til ting, og så tar vi sminke på slutt, tror jeg. Ok, så jeg kjøpte en bag, fordi jeg måtte ha meg en bag. For at jeg skulle få med meg alt igjen. Så det første jeg har å vise en selfie-stick, eller sånn stang til GoPro. Den går ikke lenger enn det her, men ja, det greit, for det vid vinkel på. Og den bare fester opp toppen her med, ja, og så ser den egentlig bare sånn her ut. Og så kjøpte jeg en annen ting til GoPro'en. Jeg har ikke åpnet den enda, så den ligger sånn her. Men det sånn å ha rundt hodet og sette GoPro-kamera her. Det blir veldig kule vinkler å filme fra da. Ja, jeg tenkte liksom bruke den når jeg tar, eller gjør ting og sånne type ting da, og så filmer med to kamera. Så kjøpte jeg noen, et headset eller øretelefoner fra Sony. Jeg vet ikke helt om det bra, men jeg synes ikke helt det var sånn kjempebra, men det var ikke så veldig dyrt heller. Så Kristine og jeg kjøpte like, og ja, det er bare veldig deilig å ha sånne når man redigerer, og ikke bare propper. Proppene gjør sånn til å gjøre etter hvert. Og så kjøpte jeg tre ansiktsmasker, jeg vet ikke hvor alle fra, men en som skal bli koala på ansiktet, en med tomater, og en med sånn grapefruit. Så kjøpte jeg en deodorant. Den her fra Secret, og jeg vet ikke helt, men den her sånn gel. Det kommer gel, og den her lukter vannlilje. Jeg synes den lukter kjempegodt, funker greit, jeg har ikke noe egentlig å si om den. Og så kjøpte jeg en Clean and Clear Dual Action Moisturizer. Det den her, som dere sikkert har sett på YouTube fra amerikanske YouTuberer. Og den her digger jeg, den er kjempebra ansiktsfotoskrem. Jeg minner veldig om Nivea. Så var jeg innom Pink, og da kjøpte jeg masse truser og sånn, men halvparten av de er møkket, for de har allerede brukt. Og så kjøpte jeg to Body Mist, ser sånn her ut. Så første Pink Sweet and Flurry, og så det Cool and Bright. Og ja, begge to lukter kjempegodt, det synes jeg veldig fine. Så kjøpte jeg en trepakk med Carmex, fordi Carmex den beste lipsyren. Og så har jeg også kjøpt masse godteri. Så noe veldig gøy som jeg kjøpte var Game of Phones, og det her telefonspill. Så det kort oppi her. Og så skal man liksom svare på tingene da. Det veldig mange greier, det så alle skal gjøre det, og det sånn... Finn det mest skamfulle bildet ditt på telefonen min, for eksempel, så. Nå kan vi begynne på sminka mi! Jeg har en del oppi her, fordi for det første så kjøpte jeg nye sminkebær for å få dem hjem. Og det her fra Sephora. Så vi kan egentlig bare starte. For det første så kjøpte jeg Laura Mercier. Laura Mercier sitt Loose Setting Powder, eller altså da, Translucent Powder. Som bare ser sånn her ut. Det det bakingpudret som de fleste bruker. Det det folk bruker til å bake, og jeg synes det sykt bra til å gjøre det med. Jeg har prøvd, og jeg elsker det. Så kjøpte jeg to highlightere fra Becca, fordi jeg har hørt at de veldig bra. Først så kjøpte jeg
Becca sin rose gold. Sånn beautiful packaging. Så ser den egentlig bare sånn her ut, så den er veldig sånn rosegul. Og jeg elsker det, fordi når man har tan så er det her veldig fint. Kjøpte egentlig bare den, fordi alle har Becca highlightere. Så kjøpte jeg Becca sin Jaclyn Hill Champagne Pop, men den her er tydeligvis gel-greia, den der highlighter. Det visste jo ikke jeg. Men ja, ja, så den er sånn bitteliten søt, for det var ikke flere igjen av Champagne Pop enn store. Så er den egentlig bare sånn krem. Ja, så kjøpte jeg selvfølgelig Sunbeam, og det her er Golden Bronze. Fordi den alt, den der High Beam, er så veldig sånn lys for meg. Så den ser egentlig bare ut som en neglelakk, og det gjør egentlig for så vidt hosene også. Men den er veldig fin. Den er veldig sånn myk og fin. Jeg vet ikke om du ser den på siden av den. Den er veldig sånn fint å bruke før du putter på den ekte highlighteren nå. Som jeg pleier å gjøre. Fra Benefit. Så kjøpte jeg en del fra Too Faced. Så vi kan starte med Hangover Primer. Det er bare den lille versjonen. Fordi jeg visste ikke om jeg kom til å like den, men det var for Hangover Primer. Og jeg synes den er veldig bra. Den er veldig sånn fuktgivende. Og så holder den sminka veldig godt. Så den er liksom sånn, litt sånn tacky. Sånn bittelitt når du tar den på. Og så er den oil-free. En silikonfri. Så kjøpte jeg en ny av Too Faced Born This Way Foundation, fordi jeg har den fra før, men tror jeg, og nå kjøpte jeg den i honey, for den er litt mørkere. Så den ser sånn her ut, og den passer perfekt. Den er litt for grå i forhold til hudfargen min nå, men den er perfekt til liksom hvor mørkt det skal være da. Den her foundation er dritbra, jeg elsker den sykt, den liksom holder lenge. Det blir ikke alt for oljete, den blir liksom sånn fuktig, men det synes jeg. Den blir ikke fuktig, men den er liksom en naturlig glød. Og så kjøpte jeg Prime & Poreless pudre, og det her har jeg ikke hørt at det er veldig bra. Så det ser sånn her ut, veldig fin. Og så har vi pudre her, som er helt translucent. Og så har vi en sånn kustepil, som bare petter på. Så jeg er veldig, eller grunnen til at jeg har lyst på det her, er at veldig mange bruker det, og jeg synes det ser skikkelig bra ut, og at det holder lenge og sånt. Så kjøpte jeg selvfølgelig Chocolate Soleil, og den her er i medium slash deep matte bronzer. Og den her ønsket meg sykt, sykt, sykt lenge. Se på den her da. Åh, den lukter sjokolade, den smaker sjokolade. Ikke liksom. Det smaker godt. Og den er sykt fin på huden, jeg har den på nå. Veldig, veldig, veldig fint å bare bronze opp og gjøre det brunt og varmt. Jeg bare elsker den, jeg skjønner hvorfor folk har elsket den i mange år, for å si det sånn. Så, ja. Så kjøpte jeg en siste ting fra Too Faced, og det her er Sweet Peach øyenskyggepalette, som lukter seriøst peach. Smells like peaches, ja. Bare rart. Så det ser sånn her ut. Sykt fint! Ah! Og så er det magnet, så det er veldig lett å åpne lokket. Ser sånn her ut innvendig. Lukter seriøst som fersken. Helt seid. Det lukter sykt fersken av det. Jeg har det litt på lokket i dag, men bare sånn bitte, bitte, bitte litt. Og se på alle disse fine fargene. Like, hello, work it. Så den er jeg veldig, veldig fornøyd med. Og jeg har alltid vært fornøyd med Too Faced sine øyensjukker. Siden jeg kjøpte min første palett. Og så kjøpte jeg Von D sin Everlasting Liquid Lipstick i fargen Lolita. Og jeg tror det er den som er veldig populær. Den som er veldig sånn populær, ja. Så den ser sånn her ut. Ikke så lett å se, men fargen er seriøst dødsfin. Har den fargen der? Den er dødsfin, og den er sånn, ikke sånn alt for varm rød. Og jeg blir litt sånn, jeg vil ikke ha det. Jeg synes den er veldig, veldig, veldig fin. Og så har jeg kjøpt Tarte sin Lip Paint i fargen Bestie. Det er den jeg har på leppene nå, så den trenger jeg ikke å swatche, men det ser i hvert fall sånn her ut. Veldig søt og cute little lip paint. Og den blir matt, sitter på, men den er veldig sånn lett å ha på. Så det er veldig deilig. Og så kjøpte jeg den her fra Urban Decay. Det er Afterglow Highlighter Palette. Og jeg har ikke sett at Urban Decay har kommet ut med noen highlight palettene da. Så jeg har ikke følt med da, til og med. Det ble veldig gira. Så det ser sånn her ut, veldig vakkert, og så ser det sånn her ut innvendig. Det er sykt, sykt, sykt fint, og highlighterne er liksom sånn, det er bare utrunnet. Jeg er veldig, veldig fornøyd. Selvfølgelig måtte jeg kjøpe denne her concealeren, fordi alle har snakket om den siden den kom ut. Det er selvfølgelig Tarte Shape Tape Concealer. Og denne her har jeg farge medium, og den bruker jeg til å lysne opp under øynene og sånt. Så den ser sånn ut. Svær jækla concealer, altså. Og kosten er kjempesvær. Så jeg synes det er helt fantastisk. Jeg elsker å bruke den, fordi det er så deilig å bare ha en svær kost. Jeg digger den concealeren, og jeg elsker den, for den dekker så sykt bra. Og så kjøpte jeg en
Grace Ballet Rose. Det en liten versjon av perfume, og den lukter seriøst roser. Den lukter roser, og den lukter så voksent og godt, så jeg måtte egentlig bare ha den. Det aller siste jeg kjøpte meg er egentlig en ny Anastasia Deep Brow Pomade i medium brown, fordi den jeg har fra før en chocolate brown, og den er alt for lys. Nei, alt for rød enn jeg har sånt her hår. Så da kjøpte jeg egentlig bare en ny en i medium. Den ser bare sånn her. Dette var egentlig det jeg hadde for denne videoen. Så håper dere likte videoen, og hvis dere likte innkjøpsvideoen fra... Eller hvis dere likte innkjøpsvideoen, så gjerne inn en tommel opp. Jeg pleier ikke å lage hauls og sånn lenger, egentlig, bare fordi at jeg litt lei av det. Oi, hallo. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra!